Jeg skal gå på formatering. Excel har flere tema. Den finner vi under sideoppsett og tema her. Endre skrifttyper og sånn. Vi kommer til å bruke Office. Hvert tema har sitt stilsett. Og det finner dere under hjem og cellestiler. Og det går på de fargene her. Og det stilsettet her er sortert. Først har du den normale stilen formatert som dårlig, god og nøytral. Så har vi etter funksjon. Deretter har vi titler og overskrifter med forskjellig skriftstørrelse og underlinje. Og så har vi forskjellige uthevinger. Det var også tallformat, kommatall, prosent, tusenskille eller valuta. De kan du også finne her oppi, da. Da kan du prøve ut litt på egen hånd. Formatering er jo det som gjør at Excel-arket blir presentabelt og forståelig og lesbart. I Excel så har vi noe som heter nummerformat. Normalt så vil tall vises med så mange desimal som bredda tillater. Vi kan velge å se tall uten desimal, eller for eksempel 2, 3 eller 1, uten at det gjør noe med verdien av selve tallet, da. Tallet kan formateres ved å gå på hjem, og så på tall, og så trykk på den pila der. I vinduet så velger vi tall. Og der kan vi velge antall desimaler, om vi vil ha tusenskilletegn. Og også om hvordan negative tall skal vises, da. Og da ble den endra til 2 desimaler. Vi kan også gjøre det her ved å øke eller minske desimaler. Eller redusere, da. Når vi skriver i en celle, så vil tallet automatisk justeres mot høyre. Og tekst vil automatisk justeres mot venstre. Det kan vi endre på her. Eller ved å gå inn på den menyen her. Her kan vi også rotere teksten, hvis du ønsker det. Og så kan vi også velge skrifttype og størrelse, om vi vil ha høyt skrift eller kursiv eller understrek. Vi kan også velge kantlinja. For eksempel så vil jeg at alle linjer skal vises her. Og kanskje vil jeg også ha tjukk kantlinje rundt svaret eller omsetninga her. Du kan også velge kantlinja her inni. Oppå fanen som heter kantlinje. Da kan du ha forskjellige stiler og velge hvor kantlinja skal være hen. Vi har også fyll. Fyllfarge og f.eks. blå. Samme skriftfarge, men det kan de også velge her. Fyllfarge og skriftfarge. Vi har også en funksjon som heter kopier format. F.eks. vil at inndata og utdata skal være likt, men så husker du ikke helt hva du brukte når du laga inndataen. Så kan du trykke på den, velge kopier format, og så trykk på den cella du vil skal ha samme formatet. Når dere skal levere innleveringene deres, så skal dere beskytte arket for utilsikta redigering av bruker. Måten de gjør det på, at vi først markere området vi vil brukeren skal kunne redigere. F.eks. de skal kunne redigere hvor mye posene koster, og hvor mye de selger. Markere området og trykke på 'formater celler'. Så går vi over på den siste fanen som heter 'beskyttelse', og trykker av sånn at det ikke står låst på dem. Dvs. Si at de to cellene der vil nå være åpne. Så går vi på 'se gjennom'.
og beskytte ark. Da beskytter vi kun det arket som heter formen her. Passordet dere skal bruke står i oppgaveteksten, og det er 1, 2, 3. Og så gir vi bruker av regnearket tilgang til å velge både låste og ulåste celler. Det vil si at selv om celler med formen her er låst, så vil den kunne trykke på den for å se formen som er brukt. Den vil ikke kunne redigere det. Men du vil kunne klare å redigere